Frode Fjellheim, har du smilepuls? Det er vel det definert som det her. Ja, det er morsomt det her. Jeg synes ikke det ser ut som du svetter en gang. Er du i kjempegod form, eller? Nei, jeg kan ikke skryte på meg at jeg er i veldig god form, men det hender jo jeg sykler litt som en aktivitet når jeg er hjemme og har tid. Da. Så det er morsomt det. Du sykler både terrengsykkel og landevei. Hvordan er det i forhold til å være på spinningteamet? Altså, det her er første gangen jeg noen gang sett meg på en spinningsykkel omtrent, så det er litt sånne nye erfaringer. Hva synes du om treningsmusikken da? Det er jo fantastisk. Det er en veldig tøff idé da, å bruke denne typen musikk til å trene til, så det er kult. Du har syklet en etappe i Tour de France. Nå er det jo Arctic Race of Norway her som starter i morgen. Du har ikke vurdert å dra på med en etappe der når du nå først er her? Altså, jeg må jo innrømme at jeg er flinkere til å sitte i sofaen og se på Tour de France, men jeg har faktisk syklet en av etappene en gang. Så, men ja, Arctic Race er jo fantastisk. Jeg skulle gjerne ha sett innspurten der, altså, men jeg hadde ikke tort å vært med. Du får ha en riktig god tur videre. Tusen takk. Nå, festspillsjefen selv på sin aller første spinningstime. Hvordan føles det? Jo, det er en fin opplevelse det her. Det er jo musikk som er digget, det gjør det jo også betydelig lettere. Hadde du klart å gjennomføre en hel spinningtime hvis det var tekno de spilte? Ja, det skulle ha gått det også. Det tror jeg nok. Hvordan i all verden kom dere opp med ideen til det her? Nei, det var jo i forbindelse med at det er Arctic Race og sykkelløp i byen. Akkurat hvordan alle ideene kommer til, det husker man ikke bestandig, men det er et samspill mellom oss og Stamina, hvor vi har sett på om vi har noe felles som vi kunne få til, og da kom denne ideen. Tror du du kommer til å feire på flere spinningtimer etter det her? Ja, det tror jeg. Det var fint det her. Da får du bare stå på. Ja, takk for det.